Det var noen to småbarn som lekte sammen, en gutt og en jente. De var sånn i 4-5 års alderen. De hadde lært seg såpass med blyghet at de mente de måtte skjule seg for omverdenen når de skulle gjøre sitt fornøvne. Men de hadde jo ikke vært til å skjule seg for hverandre. Men de gikk nå da bak hjørnet på låven og dro ned bukser og skjørt og sånt. Og så, nei, det gjorde de vel ikke. Men i alle fall så ser nå piken da, hun ser på gutten og sier, kan du virkelig tisse med det der? Høylig forbauset, på alvor. Så sier gutten, ja, man kan tisse med hva som helst. Mor min tisser med en gammel pelslue. Bare et apropos, nå skjønner jeg hva man mener med at du skal få på pelsen, vet du.